Judith Brink. Nå samler du vennene dine for 8. året på rad her i Vinger kirke ja. Til en sommerkonsert. Kan du si litt om hva konserten går ut på, og hva dette konseptet er? Ja. Det er jo sommer, da. Vi feirer sommeren, og vi har tema optimisme, drømmer, alt som hører sommeren til, med lys og varme. Og, ja. Og hvem er vennene dine? Det er elever og meg, veldig mye, og noen venner også som jeg har med meg. Og du sier at optimisme og letthet, og det er tema for konserten nå førstkommende torsdag klokka 19.00. Hva kan publikum forvente seg? Ja, de kan forvente seg veldig god stemning i hvert fall. Og lunhet og varme og meningsfulle tekster som vi prøver å si litt om livet og sånt når vi synger. Hvordan kjøper man billetter til konserten på torsdag? Ja, det er i døra, og da er det 150 for voksne, og så er det barn under 15 år er gratis da. Ja, så da er det bare for folk i hele distriktet å komme til Vinger kirke torsdag klokka 19. Ja, hjertelig velkommen. Ja, vi lever i sang.